Yes, velkommen Daniel. Takk. Pleier at du sier velkommen til Fornebu, til gjester ikke har møtt før. Det veldig hyggelig at du har tatt turen helt ut hit til Bærum. Gøy å bli invitert. Ja, du kommer fra Kristiansand. Du kommer ikke hele veien fra Kristiansand. Jeg har snappet deg opp mens du har vært på Øya-festivalen et par dager nå. Ja. Og så var vi inne på her at du var litt misfornøyd med den ene akten. Var det dårlig lyd og så videre? Vi trenger ikke å oute akkurat spesifikt, eller vil du si, eller vil du si det likevel, eller hintet? Jeg tenker at det henger egentlig meg selv ut. Jeg føler mer outing av meg enn av artist, for jeg tror alle sammen var enige om at det var veldig bra. Det var bare jeg som ikke syntes det, ja. Det ga ikke meg så veldig mye. Det skal jo være noen skuffelser innimellom de store gledene på festival. Og så var vel egentlig, jeg tror kanskje det, for at jeg gleder meg veldig til akkurat den konserten. Ja. Så det var en av to artister som har sett veldig, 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 veldig frem til, til å se. Drar du mye på festivaler og ser du mye livemusikk ja, i ditt voksne liv? Ja, jeg gjør det. Jeg gjør det, og det er jo egentlig en veldig fin ting med det å jobbe med musikk, da, som er veldig all right. Som jeg tenker at det er en sånn perk, en fin... som jeg får lov til å gå på mye festivaler. Det er jo liksom utøvelsen, den vakre utøvelsen. Du er jo en teoretiker på mange måter, akademiker, og så du liksom sitter jo bare med data, store data, med bransje, og mye av dine egne tanker sikkert, og mye skrivearbeid, og så er jo liksom virkelig den der utførelsen du liksom ser på Øyafestivalen her, så det er to litt forskjellige verdener, liksom, de to tingene der, er det ikke? Helt klart. Og jeg tenker at hvis man skal være en flink akademiker, eller jobbe med å analysere og forstå seg på ting som skjer, så må man ha litt boots on the ground. Altså, man må være til stede også. Ja. Ikke bare festivalet, men hele alt. Men det som var funnet, at før vi gikk på her nå, så jeg sa bare sånn, nei faen, nå må vi bare begynne, for jeg pleier alltid å prate litt med gjestene før vi starter her, og så i det vi begynner å snakke om interessante ting, så nei faen, for alt så dårlig tid, da må vi på, og så sa du, men jeg begynner egentlig å bli litt lei av live musikk, og tenkte jeg, det har jo jeg vært ganske mange år nå, og jeg blir mobba fremdeles for at jeg går jo nesten ikke på konserter eller festivaler, i hvert fall ikke festivaler lenger, og jeg burde jo gjøre det, men mener noen, men jeg bruker liksom ikke, som jeg har finner, for det første finner jeg ikke liksom det givende sånn faglig lenger for meg. Jeg lærer ikke noe, jeg ser ikke noe nytt. Og hvis jeg først skal dra på noe, så har jeg lyst til å dra på noe som betyr noe liksom emosjonellt for meg. Jeg har ikke lyst til å dra og se en konsert bare for å se konserten av liksom, musikkfaglige årsaker, bare for å være på festivalen for å skravle og sånt. Så det siste, jeg tror, siste gang sånn meningsfylte konserten jeg var på, var jo Hans Zimmer, for det var liksom helt annet på en måte i konsertverden. Ellers så er jeg litt... jeg ble så mettet på et tidspunkt av livemusikk, og liksom sogner noe liksom mot innspilt musikk i stedet. Vet ikke om du tenker det samme? Helt enig. Ja, det er med alderen, liksom. Ja, jeg tenker at kanskje er det både det, og så er det kanskje jo litt sånn yrkesskade. Det er nok det. Man blir blassert da, man blir jævlig blassert når man kommer inn i festivalområdet. Jeg sånn, merker at her har jeg vært før. Og du har jobbet på med festival også. Ja, du er sikkert ekstra opp, du har liksom kjenne oppgulpet fra... Eller så var det en kvarttida, kan du fortelle litt om det, eller? Ja, hva skal jeg si for noe? Det var vel først helt på slutten, og det var egentlig en veldig kort og brutal periode at jeg var helt sentral i kvarten. Og da... Du fikk den vonde avslutningen. Døderen. Men før det så har jeg egentlig først og fremst vært frivillig og jobbet backstage og jobbet med forskjellige typer ting. Da. Så, skal jeg si, som kristiansander, så var det jo, man var utrolig velsignet over å ha kvartesand. Så hvis man ser på hvem som spilte der, i kristiansand, opp gjennom årene, det er helt utrolig. Ja. Helt vanvittig. Og festivalen var liksom, jeg husker i min tid, bare så smude og gikk så veldig bra da. Ja. Og utelivet i tillegg, på en måte det der det aspektet som jeg ikke har sett noen festivaler hatt siden. Jeg vet kanskje Palmesus har det nå, ikke vet det, men det der klubbkvarten og det bylig vet på, var helt spesielt da. Kokte. Det kokte, det er riktig verd på det. Ja, det er helt enig. Men jeg tenker at jeg synes det går lenger og lenger imellom hver gang jeg hører noe, live-konserter som er sånn goosebump moment. Vi blir gammel nå, nå kommer alle nødt til å snike inn her. Men det får jeg til gjengjeld på mye innspilt. Gjør du det? Hva er eksempler på det? Jeg skal gi et godt eksempel nå. Det er Erlend Ropstad. Jeg sendte melding til han i forgårs, og så traff han faktisk på Øya i går. Og så måtte jeg gi han en god klem, og så takke for... Jeg hører veldig mye på en låt som heter Menneske, kjære menneske, som er... den er så fin, og da det får jeg veldig mye ut av. Ikke bare den låten, men
Jeg har alltid egentlig vært veldig glad i innspilt musikk. Mm, ja, det er samme her. Og så har liksom livemusikken kommet litt på toppen som en sånn liten spice ved enkelte. Men hender det at artister, jeg tror, det må være veldig mange mennesker som, i hvert fall når de vet hva du driver med, og hva du har skrevet, og at du forsker på altså noe så spesielt som streaming, som moderne musikkfenomen. Jeg har mange som kommer bort der bare sånn, du kan ikke fortelle meg litt hva jeg skal gjøre for å få det her Spotify-skuta mitt til å funke litt? Er det, liksom, har nei, du, det er overraskende. Er det ingen som, er, som spør om på en måte fasiten? Liksom? Nei, men jeg har ikke noen fasit. Nei, men jeg tenker på mange, nei, ikke sant? Men jeg tenker på mange måter å komme bort og lure bare sånn, hva skal jeg gjøre her? Nei, men det jeg opplever mer er nok heller bransjefolk. Ja. Både selskapene, veldig ofte typ manager og den type ting, som vil stille noen spørsmål, som har noen som lurer på ting, som lurer på om jeg kan. Det opplever jeg, og det synes jeg er veldig fint. Det samtaler jeg synes er bra, ikke minst fordi at det gir meg litt innsyn i hva som oppfattes som uoversiktlig. Mm. Og så setter du også litt verdi inn i arbeidet ditt, at det også kan bli satt ut i praksis. Hva er de vanligste tingene bransjen spør om da? Fordeling av strømpenger. Fordeling av strømpenger, ja. Eller hvordan. Hvordan liksom, karakteriserer seg mer, eller hvordan ting fungerer? Er det, liksom, er det på alle nivåer, kanskje? Eller? Ja, veldig ofte så handler det rett og slett bare om basics. Altså, hvor går penger? Hvor går pengene? Ja. Hva er det som bestemmer hvor pengene går hen? Mm. Så det er en typisk ting som jeg diskuterer ofte. Mm. Og hva er stået der nå? Er det, skal vi ta det på nasjonal basis? Eller er du, hva er det du konsentrerer ditt arbeid mest rundt? Er det nordisk region, internasjonalt? Selve forskningen min er jo veldig mye internasjonalt. Så jeg jobber veldig mye opp mot andre internasjonale forskere, og mye på konferanser rundt omkring. Så det, men jeg ser jo selvfølgelig, og jeg har sett mye på norske forhold. Mm. Ikke minst fordi at Norge er jo en veldig kul case, fordi at Norge er veldig tidlig ute. Vi var kjempe tidlig ute. Ikke sant? Så derfor så er jo, for noen norske forhold er også en internasjonal case, kan du si. Så Norge og Sverige er liksom det der man ser til. Det her husker du sikkert veldig godt. 2010-2011 så hadde vi et enormt Spotify-vindu. Vi var en av de første landene på plattformen, og det var så vidt i gang i resten av Europa. USA kom jo mange år etter det nå. Det var jo på stunden her liksom at Global 50 i Spotify var jo dominert av norske artister. Ja. Så tidlig på var vi. Ja, det, og jeg husker i, jeg tror det var i, 2012-2013, så var jeg invitert til en konferanse i New York. Mhm. Og det var fascinerende, for at de pratet som om USA eide digitaliseringsprosessen, altså at de var fremst, og så, så hadde de ikke skjønt noen ting av Spotify, eller av strømmingen. De hadde ikke begynt egentlig, sånn ordentlig. Og det var fascinerende, så se at en del av de tingene som vi diskuterte og forholdt oss til her hjemme, det var sci-fi der borte. Spesielt da. Og derfor der borte var det jo iTunes, og salg av musikk var jo egentlig alt helt opp til nå. De stengte vel tjenesten nå i fjor eller i år. Ja. Gjorde de ikke det med iTunes? Og nå skal Hva tenker du på? Altså salg av MP3-filer på iTunes? Det vet jeg faktisk ikke. Jeg tror de stengte nå, faktisk nå, satt krokket. Jeg tror folk kan gjøre det, men de er på vei til liksom bare gjøre dem til total strømming, tror jeg. Og så er det Pandora-greiene, det har vel også vært ganske svært der borte i mange år. Ja, altså, de har jo faktisk gjort strømming veldig lenge. Lenger enn det vi har gjort, men det har vært digital radio. Så USA er kjempesvært på digital radio. Mm. Digert. De har fått det DAB, de. Ja, de har fått til DAB. Prikk. Ja. Så radiomarkedet i USA er jo helt ekstremt, og digital radio. Og det merket jeg jo veldig når vi var der oppe på den konferansen, så var jo nesten alt av det som ble brukt av eksempler på økonomi, det var jo knyttet til radio. Og selvfølgelig helt annerledes enn det vi ser på. Det var morsomt, jeg husker, og det var i 2013, da begynte de å se, altså vi så jo allerede i 2010-2011, så begynte man å se kurvene på innspilt musikk til å begynne å gå oppover. Og ja, det var vel i 2013 jeg var der borte, og da begynte jo de å se en endring, men det var jo egentlig en utflating. Sånn at
Jeg husker det hadde en sånn slogan. Det var en fyr som var oppe, en ganske anerkjent manager i USA, som var oppe og sa det at flat is the new app. nå ser vi det. Vi ser en flatning, muligheten til å bare stoppe nedgangen. Og det var der optimismen lå da. Ja, for da hadde, ja, de hadde vært gjennom mange år med nedgang. Ja, så... Og hvem var det som egentlig var først i USA? Var det Spotify liksom en av de første som kom inn der med det? Eller kan vi si at i og med at YouTube var YouTube, så var det kanskje de også først på sett og vis? Ja, på sett og vis, men det er jo, det er jo et helt annet based, kan du si, på, ja, på alle måter. Ja. Så jeg ville nok ikke satt det i samme... men det skulle jeg kunne si med en gang. Spotify var nok ikke først på stedet i USA. Nei. Det var jo et tidspunkt hvor de gikk inn tungt da, og måtte satse på det. Mm. Så, men det var jo ganske lenge etter at Spotify hadde satt i gang. Ja. Vi skal flytte hele Spotify-skiten bort til USA nå, om de ikke har gjort det allerede, hovedkontorene. Ja. Så, men jeg skjønner jo, det er ganske sånn jevnbyrdes kamp i USA da, mellom YouTube, Apple og Spotify. Ja. Det er vel ingen som har stukket helt av gårde der ennå, mens det stemmer det? Det kommer vel an på hvordan man ser på det. Så ja. det er jo tre helt forskjellige businesser. Mm. Det som, skal jeg si for noe, det, Spotify er et helt typisk venture, altså det er et entreprenørselskap, altså det er et startup-selskap, som veldig mange andre startup-selskaper. Ja. Og mens Apple er et dingseselskap, altså det lager dingser, det er det som er hovedgreia deres. Ja. Det er godt. Ja, det må vi ha på kjøle oss ned her. Så deres hovedprodukt, det er jo disse tingene. Ja, telefon. Telefon, Mac'er, iPad'er. Ja. Og så er iTunes og Apple Music nesten altså losslidere, altså tapsprosjekter for å kunne selge dingsene. Det er dårlig nyheter for Spotify, er det ikke? Litt sånn at de kan bare gå og tilby noe som de ikke trenger å hverken tjene penger på. Og de har forferdelig dype lommer, så lenge de tenker at dette er verdet for dere, så er jo de, vil jo de være en kjempesterk konkurrent. For det jeg har snakket med utrolig mange om... Og det har vel vært snakk om i sånn 2-3 år, føler jeg. Med en gang som folk snakker om det, så skjer det selvfølgelig ikke. Men det der evinnelige Spotify-oppkjøpet, at Spotify har gjort seg tilgjengelig for salg, at de liksom venter på det store oppkjøpet, er det Amazon skal gå inn, eller hvem faen da? Men det ser jo ikke ut som det skjer noe der. Nei. Enda. Jeg tenker at det skal vi være veldig glad for. Jeg tenker at det hadde vært veldig dumt hvis man fikk... en gigant, en dominerende. Jeg tror musikkbransjen som helhet, jeg tror artister og plateselskaper er veldig tjent med at det er mer enn en aktør. At man har noe konkurranse. Ja. Så jeg tenker at man må krysse fingrene på til det kommer opp flere. Og der tenker jeg at det er litt der vi går. Jeg tipper... Det skjer en del kule ting på... strømmetjenester som spesialiserer seg, for eksempel på klassisk musikk. Så der kommer det noen kule tjenester, eller har det kommet, som spesialiserer seg på en musikksjanger som har helt andre måter og andre ting å søke på det. Altså det er ikke artist, men det er komponist, eller orkester, eller sal, og så videre. Epoker og tider, ja, ikke sant? Som spesialiserer seg på det. Og det kan gå til at det er der vi går. Da. Om noen år så ser vi at det er en annen strømtjeneste som kun spesialiserer seg på jazz eller på techno. Eller... Ja, ikke sant? Det var jo et eller annet utrolig vakkert når Spotify kom, og det var veldig rart, fordi jeg husker veldig godt oppstarten, var det 2008 eller 2007? Ja, det begynte med 2007, men som beta. Ja, jeg så tidlig, ja. Men i 2008 var det liksom... Ja, det slo meg bare hvor kjapt det var da. Og hvor instant det var, og alt var der. Det var sånn der, man hadde egentlig snakket om å bare være deilig å ha hatt alle tv-serier og filmer på ett sted, som jo fortsatt er den drømmen som aldri kom til å skje. Men musikken fikk jo Spotify utrolig nok til. Den fikk samlet alle plasselskapene, alle katalogene, og bare nesten et par store artister som ikke var med, men tjenesten led jo ikke av det. Man ga jo faen i det egentlig, men det var bare så utrolig
en veldig, veldig vakker revolusjon da, for musikken, synes jeg. Og plateselskapene begynte jo, som du også skrevet mye om, skjønner, de begynte jo å klage lenge før det jo, at med piratkopieringen var så vild, at de tapte penger og nå kom alt å krasje. Og det her ble jo redningen for major labelen i stor grad. Da. Helt klart. Men det har tatt lang tid å se det. Sånn at du kan si plateselskapene, både plateselskaper og artister i stor grad har med god grunn sånn sett vært skeptiske, kanskje. Og den doktorgraden som jeg skrev på, så har jeg sittet og fulgt et sånn internasjonalt miljø i veldig mange år. Og det begynte i 2007, kan du si. Og da har også enkelte av de aktørene som var involvert i oppstarten av Spotify, har også vært til stede da, i den dialogen. Som er veldig fascinerende, for hvis du ser på de første samtalene, så er det en enighet hos alle sammen om at Spotify må tillates å sette i gang. Ja. Altså, alle er enige om at vi kan ikke drepe dette. La synden komme. Ikke sant? Og det handler nok litt om at man i retrospektiv så man at det er ikke sikkert at Napster-situasjonen var gunstig for alle. Så alle var enige om at vi må da det leve, eller vi må finne måter å lisensiere det på, sånn at det kan se om det fungerer. Men samtidig så hadde man tillot det, men det var ingen som klarte å forklare hva businessen skulle være for noe. Nei. Altså man bare sa, vi må tillate, men vi aner ikke. Og da husker jeg, det var et sitat som er utrolig fascinerende, så er det en manager, en ganske anerkjent manager, som reiser seg, så sier han at herregud, jeg har begynt å se litt på de Spotify-tallene, de ser helt forferdelige ut. Og så sier han, hva hvis dette er akkurat det samme som Napster? Bare at vi har gitt fra oss muligheten til å si at det er ulovlig, at de skal angripe det. At de skal... Men så begynte tallene å komme på plass, og så har vi det snudd. Ja, ikke sant? Ja, så til de grader også. Det er jo det som nå, 10 år senere, og vel så det, så er det jo mer sånn, hvor stor skal egentlig Spotify bli da? Ja. Nå er det jo nesten sånn slags mer monopolsamtale enn tusen takk Spotify som redder musikkverdenen, i hvert fall Europa da, og nordisk region. Men hva synes du selv da, at det begynner å nærme seg liksom monopoltilstander, eller? Nei, jeg tror ikke det. Så lenge man har Apple, som også er en såpass stor aktør, i hvert fall i USA, i det amerikanske markedet, så hadde jeg ikke vært helt sånn bekymret for det, riktig ennå. Men jeg tenker at hvis de blir veldig store, så er jo det helt klart. Men, så kan du si, det er jo øst, det kommer til å skje veldig mye. Sånn at, India skal inn og markedet. Ja, Kina. Og de har helt andre aktører, helt andre... Folketall. Ja, og selskaper, ikke sant? Ja, ikke sant? Tencent er jo en kjempeinteressant, som har vel kjøpt opp en del av Spotify, så de har vel gått inn. Ja. Så de har, jeg tror, om det var 10% de hadde kjøpt den og sånn. Jeg har jo sett en tendens på det allerede, for nå begynner det å roe seg litt med sånn Mexico-versjoneringer av, eller meksikanske versjoneringer av sanger med liksom spanske gjestvokalister eller spanske versjoner med spansk vokal og sånt, men nå begynner det å smyge seg mye sånn indiske gjestartister og liksom crossover samarbeid der, da. Så Marshmallow har gjort det allerede, sånn, så det er, de er på ballen der da. Ja, det er helt åpenbart. Men da blir det, jeg tenker altså, det vil bli veldig spennende å se hvorvidt det har en innvirkning på hvordan fordelingsnøklene ligger nå, fordi at... Kan du si litt om det? Hvordan er fordelingsnøklene nå? Sånn veldig enkelt forklart. Så, veldig enkelt forklart så er det fordeles på markedsandeler, rett og slett. Sånn at i et marked, hvis du utgjør så stor del av markedsandelen, så får du det av de totale pengene. Som er veldig enkelt. Det er, i løpet av en periode, så de pengene etter at toneavgift er betalt og skatt er betalt, og Spotify beholder sine 30%, ja. De penger som ligger igjen, det som heter label pool, de ligger der, og så putter man alle pengene inn der, og så teller man opp hvor mange streams er det i den perioden, så deler man de pengene på streams, og da får du en per stream-verdi da, som typisk er 0,00 et eller annet. Yes.
Och så går du tillbaka igen, så ser du hur många streams har du, hur många streams har du, och så gånger du det. Mm. 0,00 eller något. Ja. Mm. Så det är ju en prorata, en sån per andel. Ja. Som är dagens modell. Betalar de för det sker väl till alltså distributören av det hela, är det inte det som på något sätt att Universal får den potten där och så sprider de till sina artister och så har du ja. TuneCore och DistroKid som ju distribuerar sånt som är sån amatör hobbymusiker som också får jag syns ganska förhållsvis gott betalt då. Ja, 20% är det runt där ligger. Ja, av, nej, alltså, ja, man får ju 100% av potten. Jag tänker mer på den där var det ligger på sådana som jag räknar med fram till att runt 1 miljon spelningar är runt 50 000 kronor brutto. Det ja. Syns är faktiskt det är ganska decent faktiskt. Ja. Så fremt att du sitter på hela potten själv så är det runt i summorna där så det är ju också en egen diskussion med många artister och ja. Som inte känner att de får nog betalt av Spotify men det kan ju vara helt andra orsaker då. Ja. Och det tror jag också. Jag tror alltså ser vi någon grund till att många artister upplever har det vanskligare ekonomiskt än sammansatt. Alltså det är sammansättning av den ekonomiska modellen. Men det är ju sammansatt av ändringar i förbruk. Det som en ting som jag har tagit ord på väldigt många gånger som inte blir alltså vi diskuterar väldigt ofta den ekonomiska modellen alltså pro rata eller hur vitt du ska gå över till en som brukercentrerad modell. Alltså att pengar blir fördelat ut på hur ditt abonnemang fördelar sig. Väldigt kort förklarat hvis du har ett jazzband och vi streamer 1000 gånger för 1000 brukare så har vi lust på pengarna deras alltså det de betalar Spotify för nu får vi bara en bitteliten del av kaka att de at man betalar det man hör för då är det kort så det vill säga att hvis du är en superfan av Fangsappa så och du hör kun på Fangsappa så men du hör kun låt si tre gånger den ena månaden så är det tre så blir det fördelat på de tre spelningarna av Fangsappa då farvingen hans det där. Så det är den brukscentrerade. Och så är det ju ett spörsmål om man ska göra det på tid. För sånt som det är nu så är det ju att varje låt tälls eller varje stream tälls en gång och kun en gång. Ja. Och det är efter påbörjade 30 sekunder. Så att så visst du då har en låt som var i 3,5 minuter, en typisk radio edit, så får det akkurat det samma som ett klassiskt stycke då, som var 15 minuter. Ja. Och det är ju en eller ett jazzstycke eller ett Så det är ju en diskussion. Men det vi inte har diskuterat som jag tänker att som jag tror också är en del av förklaringen, det är att det är en ändring i förbruket som handlar om att det är någon av de gamla publikummen så som mig och mest sannolikt du som var stor förbrukare. Alltså CD-lyttaren som musik var dyrt för vi brukte väldigt mycket tid på och jag brukte väldigt mycket pengar. Och jag jobbar liksom DJ också så jag kunde liksom försvara lite platta inköp. Det är drygt att tänka på hur mycket pengar vi brukte att allt för en ung generation som hör på här nu som inte varit inne med. Alltså en CD kostar väl på tampen 180 kronor har det på ett album. Helt sjukt två månader med Spotify. Ja. Och i cirka 5-6 år så hade jag nästan ett månatligt förbruk på plattor som låg på en mellan 1000 och 1500 kronor. Så jag köpte 8-10 plattor i måneden. Ja. Smertegrensa. Ja, ja. Så som var alla pengarna mina gick på det. Mitt förbruk begränsar nu till 99 kronor. Så mitt förbruk har gått ifrån 1500 kronor i måneden till 99 kronor i måneden. Det är ganska dramatiskt. Ja, väldigt. Men mina sösken som kanske för köpte tre plattor i året. Deras förbruk har gått betydligt upp. Väldigt upp. Ja. De har gått fra å kjøpe 3 år til 10 år. Og der ligger det noe forklaring, fordi at jeg representerer nisjebiten. Altså jeg representerer det publikum som var villig til å betale 180 kroner for en litt streng plate. Da. Ja. Mens mine søsken representerer, og nå vil jeg ikke henge ut søskenen min, men de heller det Taylor Swift-publikum, eller pop-segmentet, kan man si. Jag är lite urotad med det. Men jag tror du kan det vara att den samma summan med pengar brukas bara in i livemarknaden då? Att det försvinner mycket mer in i festival. Alltså det är ju ett extremt större tillbud av konserter och festivaler på här till lands än då vi var 18-19 år. Vi drog på kvarten och blackade oss i barn liksom. Ja. Nu blackar man sig på festivaler. Det är ju sjukt dyrt.
Det har det blitt skrevet veldig mye om, og det har blitt, blitt hevdet. Jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det er en del av hele, hele forklaringen. Nei. Men det, ble, det var en veldig sånn typisk at total forbruket gikk, går opp, kan du si. Det, ja. Men det kom en veldig god 2 sekunder. Viktig med en slurk. Det ble gjort en veldig bra analyse i England rundt wallet share, som ironisk nok ble laget av en som heter Will Page, som i dag er økonomisk direktør for Spotify. Men han, han lagde en analyse før han havnet der, som handlet om wallet share. Utrolig flink fyr. Og han viste at selv om forbruket totalt sett går opp hvis du slår konserter og innspilt sammen, så går andelen som musikk utgjør av lommeboka vår, ja, går ned. Ja. Og det er interessant, for dette, det betyr at vi har litt bedre råd, så vi har litt mer penger, ja, ja, som vi kan bruke på forskjellige ting, men vi bruker det på noe annet. Og det, det jeg vil påstå at det er hovedbiten der pengene går, det er disse. Det er dette her. Det er og, ikke sant? Det er enhetene, det er tilgangen, det er mobilnett, det er bredbånd. Det er, så det er en vesentlig del av det som er vårt forbruk da. Ja. De må jo sikkert komme seg via masse forskning funnet seg frem til liksom den summen, den 99 kroner, som det var veldig lenge for å abonnere på Spotify. Men jeg tenkte faktisk helt fra dagen, dette her er jo helt rasende billig. Det er jo helt sjukt billig. Ja. Kunne de, gått, de kunne kanskje gått høyere, men de turte kanskje ikke på det tidspunktet, at hvis de går noe høyere det der, for det er jo, jeg tror Sam Harris sa det, at det, var så, det her med liksom, abonnementstjenester på internett er helt fucka. Altså, du går på en kafé og bruker gladelig 39 kroner på en kopp kaffe. Du skal faen ikke bruke 19 kroner i måneden på å abonnere på noe på internett. Det sitter langt inne i det. Hvis du, ja, det, det er helt to forskjellige veiene. Helt klart. Og det er litt sånn, det er vel en, si for noe, en etterlevning av en skade som skjedde tidlig i 2000-tallet, hvor jeg tror nok publikum forventer at så fort det er digitalt, så er det gratis. Og det gjelder ikke bare musikk, det gjelder avis, det gjelder film, det gjelder alt. I hvert fall vår generasjon, vi befører alt også. Ja. Men der er det jo en endring. Ja. Og jeg tror nok det at at folk, for eksempel avisabonnement, at man i større og større grad skjønner at, at for det med det er digitalt, så er det, det har en kostnad til seg. Ja. Så, men der tipper jeg at det, det, det må komme en konsolidering på et vis. Altså, det må finnes en bedre måte å betale for kreativt innhold da, på nett. Ja. Jeg føler de har, løsningene er gode nå. Du ser jo at liksom betalingsvillighetene er der, og systemet funker på sånn Netflix, HBO, jeg har begge de to tingene, og prøver å begrense det til det, at det ikke blir for mange tjenester, abonnementstjenester også, men Spotify fungerer veldig bra og sånt, men det er, likevel, altså, jeg hadde jo ikke meldt meg av noen av de tingene hvis det var dyre. Nå snakker jeg jo ekstremt fra mitt eget økonomiske ståsted, men på en måte, hva er det man får, man får utrolig mye igjen for pengene, synes jeg. Synes jeg da, mens det er jo et eller annet med denne internettmentaliteten, at man er utrolig gnier når det kommer til ting å bruke på nettet, men når man sitter på Amazon og blæser ut noe kjøp der. Da. Helt klart, men jeg tror jo det endrer seg litt med at vi skal ikke så veldig mange år tilbake før det som var digitalt, det var desktop. Altså, du var knyttet til en datamaskin. Ja. Mens nå er jo alt, altså det, det er så, så du kan si mobiliteten og bruken av digitalt innhold er så alt. Så jeg tenker at det jo henger litt sammen med betalingsvilligheten. At hvis det er et produkt som er knyttet til en dataskjerm, så du må sitte desktop, er noe annet enn det å ha det tilgjengelig hele tiden, overalt. Ja. Ja. Så, hva synes du om den der gratismodellen til Spotify? Det er så gjerne mye diskusjon om det. Jeg skjønte liksom hva, at den utgjør så stor del av liksom, måte, det er, artister vil ikke at det skal være gratis versjon av Spotify, de vil jo bare ha alt over, men Spotify mener at de har gode grunner til å gjøre det for å lokke folk over i betalingstjenesten. Er det ikke det som er greia? Jo, det er jo det de sier, som er hovedargumentet. Jeg synes det er rart at de fremdeles får lov til å ha det. Hvis jeg skal være. Og det har vært mange runder rundt det å kutte ned på det. Ja. Hvor mange brukere er det, for eksempel, vet du det? Sånn, hva var det jeg så? Jeg hørte fast, mener jeg at
var det 108 millioner som betalende, at det var det så, 108-110 millioner, og så tror jeg det det dobbelte som Er det så som mange filmen, som, det, ja, makes sense med takk på mange som bruker litt, YouTube og sånn, og det jo, ja. Det jo det største fortsatt, det ikke det, sånn strengt tatt? Ja, ja, helt, altså uten synssyke. Men du kan si det som var Spotify sin... Eller det som har vært Spotify sin, sitt argument, det jo at de har en sånn churn rate, altså en rate på de som går fra freemium til premium, som, ja. Som de sier at det forsvarer at man har så mye... Konverteringen er god nok. Ja. Ja. Og hvis du ser på de tallene så på forskjellen på premiumforbrukere på Spotify og Apple, er at de følger hverandre ganske likt. Altså kurvene ser ganske like ut, bortsett fra at for hver million som Apple får, så får Spotify 2 millioner. Så det betyr jo at konverteringsraten nok er ganske riktig i forhold til det Spotify sier det. Ja, det var folk bare blir lei nok av de, hva faen har du hørt reklamene på? Nei, takk Gud. Det er den lokale pizzerien borte. Nei, det er helt, ja. Altså det setter jo på en måte lokale radio i godt lys da, det er, og det er liksom reklame som går der, det er helt sikkert, og Spotify har jo egne reklame, fordi jeg var på pizzashoppe ved siden her, og de gadde jo ikke betale for Spotify-en sin, eller kanskje var bare en ansatt som satte på Spotify-en sin, og det er noe av de merkeligste reklamepausene jeg har hørt noen gang, de har jo reklame for sine egne ting, og Digster, ja. De vet jo det her gamle, det er jo en annen ting, interessant ting også med spillelisteøkonomien til Spotify, det er jo kjempeinteressant. Og det var sånn veldig kort forklart til dere som ikke vet hva Digster eller filter er, så er jo det, jeg tror Digster er vel Universal sitt tidlig forskjell. De var ganske svære. Før Spotify begynte å lage sine egne spillister, så hadde jo Sony, Universal spesielt, hadde svære spillister som egentlig dominerte Spotify-plattformen. Og så kom jo Spotify med sine egne og overkjørte de totalt, men nå, de prøver jo å holde liv i de her gamle spillister sine, Universal og Sony. Jeg tror Sony har ganske bra moment med det enda, men de reklamerer jo for de listene her, ja, ja. I Spotify-systemet. Det er helt corny igjen, faktisk. Men det skjønner jeg. Det forstår jeg godt. Egentlig så er jeg litt overrasket over at ikke de gjør mer av det. Og det kan gå til at de gjør det. Men at, for jeg tenker at det er jo der det ligger. Det å få bygget opp sterke spillister, ja. som har en tiltrekningskraft og masse. Så hvis man har det, så eier man jo kjempemasse. Ja. Er du godt innvidd i spillelisteøkonomien, eller? Eller økologien, spørsmål du hva du tenker på. Ja, eller fordi det er jo hvor store og mektige er de Spotify sine egne lister kontra de andre? Har du noe? Jeg tror det er litt vanskelig. Og så vet jeg ikke, Sivan, jeg har sett noen kontrakter. For det er jo noen, det har jo vært lekka i hvert fall en kontrakt mellom Spotify og Sony fra 2011, som går litt inn i det de kaller for placements, og sånn sett indikerer at en del av forhandlingen er spillister, plasseringer på spillister. Det burde jo egentlig ikke overraske så veldig, for det er jo sånn det har vært hele tiden. Det er jo, altså de som har penger, de som har svære midler, før i tiden så var det å kontrollere hylleplass. Ja, det har vi snakket om i podcasten her tidligere faktisk, ja. At ja, de kjøpte egentlig, seg hylleplass. Ja, så det er det samme. Ja. Og det er ikke noe galt sånn sett i det, altså, men jeg tror det burde vært en større transparenhet i forhold til hva som skjer bak der. De er jo, det er jo verdt å nevne at alle de store selskapene er jo aksjonære i Spotify også. Ikke noen lenger. Det er helt ute, ikke? Okay. Fortell. Jo, nei. Eller er de så små at de er helt ubetydelige? Nei. De gjorde jo det de sa de skulle gjøre, og det var at akkurat den aksjebiten, det er litt myter rundt det. For det handler egentlig ikke om det aksje, eller eierskapet i Spotify handler om, det er at plattselskapene ønsker en sikkerhet. Ja. Som er helt vanlig i hvilket som helst næring. Og for et startup-selskap så har du har ikke noe sikkerhet annet enn å gi de eierskap. Så det var Spotify som foreslo det, kan du si. Altså det kom den veien at vi kan ikke gi dere noe upfront payment, vi kan ikke gi noen garanti for, men dere kan få en aksjepost. Og det tok de imot, eller det med det at de skulle selge seg ut når det ble aktuelt. Ja.
Og da var det masse spekulasjoner i hva som skulle skje med de pengene. Og, men de solgte seg ut når, når Spotify gikk på børs, så skjedde jo det relativt fort etterpå. Ja. At jeg tror et av selskapene, et av major-selskapene, valgte å sitte på noe av det. Men jeg husker ikke helt hvilke. Mm. Men så vidt jeg forstod, så solgte de ut. Ok. Og de aller fleste gikk jo ut offentlig og sa at de fordelte pengene ut fra kontrakt, kan du si. Ja, ok. Ja. Mm. Så det kan jo godt hende at det har skjedd et eller annet. Men sånn utad så ser det jo ut som at det faktisk, den prosessen gikk egentlig veldig etter boka da. Ja. Det der med når Spotify's lister er så dominerende, de har noen lister som er helt enorme, og som drar så utrolig mye. Jeg fikk vite før podcasten her av en som analytiker i en av de store major-labelene i Norge her. Han hadde sett en helt sinnssyk korrelasjon på Billboard sin dance-liste, som da var identisk, helt identisk, med ett unntak med en låt, som ikke Spotify backer, som da mint den dance-listen mint til Spotify, er helt identisk med Billboard sin dance-liste. Jesus. Så det er jo, og det er jo et lite varsko, og det er jo ikke en hvilken som helst, den EDM-dance-sjangeren er svær da, og det er jo på en måte et helt egen marked og nisje. Liksom. Og hvis det begynner liksom, hvis det begynner der, da er det jo, og det er ikke mange mennesker i Spotify-systemet som sitter og plugger på toppen av algoritmene. De algoritmene gjør jo en viss jobb, men det sitter jo nok av folk, editors, og plukker ut. Hva tenker du om det? Jeg tenker at deler av det med spillister handler om også en maktkamp mellom major-selskapene og Spotify, altså om forhandlingsmakt, rett og slett. Så jeg tror nok at, og det gjelder jo en del av det med artister som ikke er knyttet til noe plattskap, men som, som er kjøpt ut, eller alle disse ghost-artisterne, kan du si. Som, ja, si litt mer om det, for bare veldig kort, for det er jo er det artister som Spotify betaler direkte, ja. Som type er de her, hva heter de her spillistene? Litt sånn peaceful piano, sånn atmosfærisk. Easy, og sånne spillister som har helt sinnssykt mange følgere. Ja. For det er helt teknisk, da slipper Spotify å fordele penger til da blir potten til de andre mye mindre. Ja. Og det er jo helt åpenbart at de har jo kjempe masse tjene på å øke den type spillister som de selv eier da. Synes du de tallene er litt høye, eller? På de her litt sånn alternative listene? Er folk så interessert i konsentrasjonsmusikk? Tydeligvis. Jeg vet ikke. Det er fort gjort å ta på seg den aluminiumssaten, men jeg har ikke noen grunn til å tro, eller jeg vil tippe at det hadde det vært feil rundt det, så hadde noen av de store aktørene arrestert på det. Ja. For jeg tipper at akkurat det har major-selskapene en ganske god oversikt på. Kold på? Ja, vil jeg tro. Det som er interessant, to sekunder. Ja, det er jo litt tørst i dag, Daniel. Det er bra, godt å se. Skal vi ut på øya etterpå, forresten? Ja, jeg tenkte det. Ja, det, må, ja, det er fin forskning. Kommer litt i gang. Ja. Nei, det skulle jeg si. Før i tiden, så du kan si, de som velger ut i Spotify, du sa med at det er noen ganske få mennesker som bestemmer hva som, det er helt riktig. Ja. Det er få folk som har en enorm makt på make or break. Før i tiden, så visste man veldig ofte hvem som var radiopluggeren, eller hvem som de hadde et navn, og du kunne, og det var mange, ikke sant? Kjempe mange, veldig masse forskjellige radiostasjoner, og du kunne, men det er ganske, det er liten transparenthet rundt hvem disse menneskene er, som er make or break. Yes. Og det er veldig uheldig, fordi at hvis ikke du har en transparenthet rundt hvem de er, så har du jo større vanskeligheter for å kunne anslå korrupsjon, for eksempel, eller om det skjer andre avtaler. Så det å ha en transparenthet på hvem som faktisk sitter og bestemmer, kjempeviktig. Jeg fant jo ut hvem de... Det er jo topplister. Jeg har skjønt at Spotify opererer med en slags sånn listehierarki, at de tester låter sånn algoritmisk sett, at de har masse smålister som da bygger seg opp til en topp i hver sjanger, da, at mint er liksom topp for dance, og rap caviar er topp for urban musikk, og så har de masse lister som, hvor låtene på en måte liksom må konkurrere mot hverandre, og de som på en måte greier helt til toppen av pyramiden, får altså den feiteste spillisten på toppen her, da. Og det er jo
de som sitter opp sjefspluggerne for disse store sjangerlistene, Rap Caviar og det her Mint og Hitsits, jeg husker ikke alt det heter, men det, de jo mulig å finne fram hvor faktisk gå på artistenes Twitter og Instagram-profiler, hvor de takker det her stedet. Og da har jeg funnet hvem disse personene ja. Så under dem igjen så sitter du sikkert en pool med ganske lojale Spotify-editors som jo da jobber i, for disse ganske mektige personene. De ikke så lett å vite hvem og de står ikke, navnet deres står ikke oppført noe som helst sted i Spotify-systemet. Det veldig merkelig. Ja. Det som var morsomt med spillet, eller trist, det var jo sånn den, husker du den med denne scammen i Bulgaria med dette her, det var jo et selskap som hadde satt opp spillister sånn serverpark som bare lå ja, ja, ja. Og så hadde de kjøpt inn var det 1500 premium abonnement ja, okay. Ja. Som kun spilte så hadde de laget spillister med ja. Deres egen musikk yes. Som var 32 sekunder lange, og så gikk dette bare non-stop og så det har de mest sannsynligvis holdt på med kjempelenge, og tjent millioner av kroner og det funket helt fordi den spratt opp på en toppliste over de beste spillistene og da var det noen av major-selskapene sa, men hvem er det som eier denne? Den har vi aldri sett det, et og et halvt år ja. Shit. Så da fant de ut av det da. Men der tenker jeg at hvis de har gjort det, så må det jo det må være en høy av tilsvarens ja, ja, prosjektet. Det var jo en sånn protestalbum fra en eller annen artist som jeg ikke husker navnet på, som også ga ut et album med stillhet. Ja, ja, med Sleepify. Ja. Og det var 35 sekunder lange sånn Sleepify, ja, ja. Eller bare helt sånn stille låter. Ja. Ble den trukket igjen, eller tok Spotify den tilbake igjen? Jeg tror det. Ble for mye styr liksom rundt Men det var jo det var jo veldig, det var egentlig et veldig kult prosjekt, for det handlet, ja. Altså det var jo en, altså det ene var jo at det var en markedsføring, altså det var jo egentlig en form for crowdfunding, sånn ja. Sett. Altså, ja. Og et litt sånn politisk statement, og på en måte liksom svak, ja. Finne svake systemet, litt ja. Sånn som egentlig Christer Falk også testet VG-lista-systemet med den der pluggingen og den her nummer 1-låta. Hva var det for noe? Han kjørte jo opp en, fikk en av sine egne artister, egne utgivelser opp på nummer 1 på VG-lista, ja. Og sa det til pressen rett etter faktumet ja, ja, ja. Og bare liksom for make a point da, ja. Da ble jo den suspendert ja, da ble folk veldig sur på han ja, veldig sur på ja. At han faktisk han ja, kunne bare holdt helt kjeft og bare liksom ja. Latt det rulle og gå, men han greide jo å plugge seg og jeg vet jo, jeg har kjent mange historier med veldig mange kjente norske artister som har liksom plugget inn på topp 20 opp igjennom siden 2000-tallet, men det kanskje en helt annen podcast, faktisk. Jeg husker jo, jeg jobbet i Free Record Shop og Hysjysj før, ja. Og da husker jeg hvor rart det føltes når man pakket opp platene på mandag og puttet inn i, med veldig, veldig strenge papirer som følte med, som sa det skal ikke selges en plate før den datoen der. Ja. Så legger du det inn, og så samtidig så leser du i VG at det er nummer 1 på VG-lista. Men det har ikke blitt solgt en plate i, yes. i Norge. Men det som var måten man gjorde, var jo at Hysjysj måtte forskuttere. Altså de måtte kjøpe ut, så de hadde ikke en retur på platene. Oh, og dermed telte det som salg. Som salg allerede derfor, der? Ikke sant? Så da, shit. Så manipulering av spillister eller av salgslister har jo alltid vært veldig vanlig. Ja, steik. For en tid altså. For en cowboy-tid også, uten mot et stort etablert internett som også, hvor sladdere, ville, eller på en måte informasjonen ville gått mye fortere med en sånn avsløring da. Ja. Og det er bare få mennesker som sikkert sikter med informasjon og som ikke har noe som helst initiativ for å si fra om det heller. Hva jeg kom til å tenke på samtidig der var jo Jeg husker det er veldig, veldig anekdote da, en veldig lokal historie, men jeg husker vi hadde et release party med noen bekjente som da også gjorde det trikset at de delte ut en CD-singel per gjest på det utestedet, ja. Solgte det i coverchargen, og ja. Fikk salg på det da, og var inn på VG-lista uka etter. Ja. Og det er altså så sårbart var det der gamle systemet der, du trengte ikke å selge så mange CD-singler heller. Nei. Men faen, kjøpe CD-singler, ikke sant? Det var jo en låt, det var kostet 69 kroner eller noen. Det er absurd økonomi, det. Jeg tenker at hvis man fremdeles hadde vært band og artist, så det var jo i lomme, tror jeg, i
mellom 2005-2006, hvor ja. Lista for å bli platinum var ganske oppnåelig. Jeg tenker ja. hvis du har hatt en guttedrøm om å, eller jentedrøm om å... Platinum for veien. Ja, så var det da. Der hadde du en, i en kort periode, så tror ja. Jeg den var oppnåelig for, flere enn bare noen få. Det var litt på Spotify også faktisk i starten, for det var så høyt volym. Ja. Og IFB visste ikke helt hvor du skulle sette den. Det strødde jo med ja. Gull og platina. Det var jo sånn artister du aldri har hørt om. Ja. Så det var en helt anonym poplåt som har ligget på en spilliste. Fikk jo ikke opp i gull med en gang. Ja. Ganske drøyt. Nå er det jo litt strengere. Jeg vet ikke hva som er kravene nå. Er det 3 millioner streams er gull? Ja da. Jeg tror det er hevet opp mot det eller noe sånt. Og det må være nasjonale streams. Kun fra Norge. Ja. Noe sånt. Ikke helt sikker. Men, men det er jo der. Hva gjør det med Alan Walker da? Altså, er det kryptonitt, eller er det... Og så 100 platina ved siden av hverandre der. Gratulerer. Det må jo liksom, til slutt må Gunnar Greve bare si sånn, nei, nå orker jeg ikke flere troféer. Jeg tar så jævlig mye plass. Nei, det er det. Faktisk, han har jo... Jeg har vært på møte hos Gunnar, og det er ganske fin trofévegg der. Altså, det er fint vekta ja. Mellom jeg tror faktisk, alt fra Sandra Lyng til Alan Walker på det ene møterommeveggen der. Så det var fin du, spredning. Da må jeg spørre deg. Ja. Er det fremdeles en plate? Trofé? Altså, er det formen som er... Det er jo kanskje en gammelmannsspråk å si plate, er det ikke det? Jo, jo men trofé platen, de får. Nei, ja, men, nei. Platinum? Åh, sånn, ja. Eller er det en... Ja. Altså, hva er det for noe? Er det en, egentlig så burde det vært en platinum 0 og 1. Ja, for vi må jo si at det, altså, gode gamle troféer, det var vel begynte med at det var vinyler, ja. Ja. I dette troféet som er jo et sånn veldig rektangulært, typisk innrammet sak, hvor du henger opp på veggen i alle studio for å vise at du har solgt veldig mye. Begynte sikkert med vinyler, både 12-tommere og de her 7-tommerne, eller hva det er for noe? Og så kom CD-en selvfølgelig. Mm. Nå, så vidt jeg har sett, så er det egentlig bare bildet av coveret, tror jeg. Og en liten sånn... Det er ikke noe fysisk ting inne her lenger. En gull minnepenn. Det... Ja, jeg har til og med funnet ut det. Nå er det faktisk en fyr her et eller annet sted nede i Østfold som lager troféer. Mm. Så du kan bestille troféer uten at liksom har... Så hvis du har lyst til å pryde stua litt med noen egne utgivelser, så er det fullt mulig. Det er kult. Å lage sine egne ting. Det må jeg gjøre. Ja, så det er, nei, det er ikke noe, CD-singler i de der troféene lenger. Nei. Men hvor var vi? Nei, hvor var vi? Spillelister, Spotify. Ja. Hvordan er det, ja, hva skulle du si? Nei, jeg skulle si det at der tenker jeg at en del av den, det der jeg tipper at mye av det gøye skjer i strømming, det ligger i kuratering. Altså ja. I nye måter å gi et tilpasset innhold. Ja. Og der tenker jeg at noe av det du spurte om tidligere, hvorfor ikke Spotify eller strømtjenestene øker priserne, altså hvorfor ikke man klarer å få en segmentering av, altså hvorfor ikke man tar ut potensialet som ligger hos meg da, ikke sant, som har vært villig til å betale 1500 kroner i måneden for min musikk. Ja. Men der tenker jeg at det, og håper jeg at det skjer mye spennende fremover, og det er å finne en måte å lage strømprodukter som er som utløser en betalingsvillighet hos meg da, og det. Og finne ut hva det er for noe. Ja. Og jeg tipper at det ligger i kurateringsbiten. At det å ikke bare ha algoritmer og roboter, men at det er på et annet nivå da. Ja, jeg tror det er et godt poeng. Jeg tror det er en kombinasjon av det, og jeg merker også, jeg er veldig ivrig på å lage spillister og kuratere på privaten. Og merker jo ekstrem pågang altså fra artister fra hele verden som selger meldinger i virkelig alle kanaler. Altså. Alt fra liksom, tekstmeldinger på natta til meldinger i Instagram, Facebook. Og man blir plugget på disse listene. Så det er jo helt klart at det er noe av det nye, og artister i større grad. Altså, for jeg som begynte å jobbe i radio i begynnelsen av 2000-tallet, så har jeg alltid forholdt meg til profesjonelle mennesker. Sånn, kanskje management, men alltid en plugger da, som... ringer og er jævlig hyggelig, og kompisen din og skal selge et eller annet sånn, en ny single, og så er det i større grad at folk på nett blitt artister selger seg selv inn. Da. Ja. Og det er jo ofte rart og sånn, men det er jo, sånn, det er jo veldig mye større fauna artister nå, og det er jo liksom, på en måte eneste måten du kan faktisk få noe ut av en utgivelse nå, er havnet på spilliste, eller så er låta de død. Ja. Så havner du på den Spotify-siden hvor du kan, du vet den der hvor du kan spille Spotify-låter som aldri har blitt spilt gjennom historien. Nei. De har laget en egen sånn side hvor du kan høre på låter som aldri har streamet en eneste stream i hele Spotify.
For det blir gitt sånn som 25,000 låter hver dag. Ja, ja. Men, det sinnssykt. Men der, der har en, en, en ting som jeg har tenkt på, på mye. Det blir det laget mer musikk i dag enn det gjorde på 80-tallet eller 90-tallet? Blir, altså, blir det laget mer musikk i... Ja, det kommer an på hva man, hvor man setter... Jeg vil helt klart si at produkter er det jo... Ferdige låter som kommer ut der er sikkert by far på grunn av liksom... datateknologien at, helt klart ja. Men jeg tenker jo at en del av den musikken som tidligere var en kassett, en demo eller et eller annet jeg tror nok det ble laget veldig mye musikk betydelig mer enn det vi tror eller mener at det ble gjort på 90-tallet men det var veldig lite av det som ble gitt ut som ble tilgjengelig gjort Nåle var jo helt sinnssykt vanskelig Og det andre det hvor mye av de 25,000 låtene per dag da. Musikk eller musikk for utgivelse ja, det interessant som ikke bare sånn regnskog ja, som eller... prat eller et foredrag eller noe helt annet ja. Eller et bulgarsk selskap som har satt sammen 32 sekunder med et eller annet som ja, som ikke er en essens Og så, hvordan kan Spotify, altså, la oss si hvis de hadde vært litt, ikke smartere, for de har sikkert tjent sine penger og fikk det vellykka hack-prosjektet der, men hadde de lagt liksom opp, låter til opp mot 2 minutter, med bare liksom et kick som bare repeterte seg? Et album med 40 kicks da, som bare repeterer seg? Ja, altså, på en måte, det er jo et slags kunstprosjekt nesten i seg selv. Hvordan skal man så, kunne trekke det fra markedet? Men, det er vel kanskje det at de ser at streamene kommer fra en og samme IP-zone eller adresse da. Det er jo det som ja. Men, så De har jo satt en begrensning på det Hva sa du? De har jo satt en begrensning på det På? Hvor mange lyttinger som teller per bruker Det er ikke sånn de har fått bukt med det problemet der Ja, det har jeg ikke hørt Jo, jeg husker når det sommerkroppen til Mats Hansen Den hadde jo streamet mye mer enn det sto på topp 50 Ja Nå husker jeg ikke, det var helt sinnssykt Han var inne med, jeg tror det var et par hundre tusen For brukeren hørte den flere ganger på rad Mener du at Mats Hansen hørte på han veldig ofte for å få han opp? Sannsynligvis hørte Mats Hansen på han et par ganger han også, men det var jo så at lytteren hørte på så mange ganger at det gikk over den totale tellegrensa, om det 12 repetisjoner eller noe. Så det som stod på topp 50 var lavere registrert topp 50-grense enn... Ja, nå snakker jeg litt sånn... gjette meg litt frem her, men det var noe sånt. Jeg får huske det skjedde. Men en annen ting som er jo veldig viktig i den... antall låter da. Jeg gjorde en sånn veldig enkel søk på Rick James Superfreak ja. Hvis du gjør det så ser du at jeg tror Superfreak har kanskje så 50 forskjellige oppføringer av samme låter Oi. Så låter er registrert bare Superfreak og det er samme Motown-innspillinger men den er registrert i kjempe mange forskjellige versjoner av den, av samme låta. Så jeg vil tippe at hvis man hadde ryddet opp i både katalog og i en del av det som kommer inn, så selv om det kommer inn veldig mye, så tror jeg ikke det kommer inn så mye. Nei. Som de tallene som man ser. Så har du også sikkert rett i det. Tror du podcast en del av det tallet der? Det er et godt spørsmål, det vet jeg ikke og der tenker jeg Hvordan fordeles de pengene? Er det på minuttsats? Eller er det jeg, tror ikke det er noen penger, jeg tror ikke det er noen penger Nei. Så vidt jeg vet så er Spotify har jo blitt nummer 2 nå i verden på podcast ja. Og sånn podcastverden fungerer tror jeg er jo at det, er bare, det ligger på en RSS-feed som du bare sprer rundt til de forskjellige som har lyst til å ha den Spotify, iTunes whatever, men det er ikke noe penger i, det er ikke noe royalties i selve podcasten. Så, men Spotify tillater, hvis du baker en reklame, annonsører, så mye du vil i podcasten din, så kan du gjøre det, uten at Spotify reagerer på det. Det er helt greit. Ja. Så det er sånn, de legger bare ut lydstrømmen, egentlig. Så det er null kuratering på det. Så vidt jeg vet. Vil det fungert hvis jeg betaler min 99 kroner og hvis jeg begynner å høre på podcasts i stedet for å høre på musikk Ja, det går jo som du sier det går jo bare ned i det store gapet da til i andel liksom, spredt ut på de som streamer mest
Så det jo enda bedre argument for faktisk, hvis du bare hører på podcast, kanskje de pengene burde spres ned på en... Ja, hvor skal det bli av de pengene hvis det skal gå til direkte til artistene? Men nå ikke det tilfelle slik fordelingen nå, men... Mm. Så... Nei, det, hvis ikke det går til podcast-skaperne, så, eller podcast-eierne, så er det jo... merkelig. Altså, for jeg vil jo tro at det en adskilt del av økonomien. Ja, det ingen som jeg vet som betaler royalties for podcaster. At du får ikke noe... Det der et veldig sånn upløyd marked, og jeg tror det liksom... Det at, at de fleste sponset. Altså, sånn som Joe Rogan begynner jo alltid med 5 minutter med sine annonsører, uten å ha noe videre. Og det, han har ikke sin i Spotify, men jeg tror ikke Spotify så viktig for akkurat han da, men... nok av alle podcastene, norske podcaster har fått kjempeboost hvis noen kan bli lagt inn i Spotify. Ja, det vil jeg tro. Og de kan, så vidt jeg vet, kan de annonsere helt fritt. Mm. Jeg tror ikke du kan det på musikk da. Nei. Du har produktplassering musikk, det kanskje mange som har begynt med det, vet ikke. Kanskje det en ny greie? Det tingen. Men du som, kan vi ikke få noen litt spennende nye trender her da? Du som litt inne i den akademiske, teoretiske musikkverdenen er jo veldig i den på en måte... få låter inn, høre på, velge ut. Ja. Jeg trener... Hva skal det være for noe? Jeg tenker det at... jeg tror kurateringene er det... Det er der jeg tror det vil skje et eller annet. Mm. Men helt hva det vil være for noe, det er ikke jeg sikker på. Ja. Jeg aner ikke. For det her, du skrev, var det en masteroppgave, eller var det en doktorgradoppgave, den du skrev, som baserte seg på de her, du var jo en del av et par, sånn Fedelandsvenn, såkte det her jævlig saftig inn. Jeg søkte deg på Google, og var sånn, Daniel Norgård satt i 5 år med musikkeliten, og snakket om hemmelige ting rundt en sånn konferanse som, over en 5-årsperiode. Så det var nesten sånn Illuminati-style, følte jeg, og det sånn, de tingene man snakket om da, kan jo ikke være like relevant nå, eller? For altså, hva, er det det? Snakker de om de samme? Kan du bare si, hva snakket vi om da? Og hva det var bekymringer for den digitale overgang. Det var doktorgraden min. Og det er den det er jo de, eller ikke helt sånn Illuminati, men Det var Fedelandsvenn som fikk meg til å tenke Illuminati der, altså, så... Men det en veldig kul ting. Det var Bendy Koffsett og en som heter Peter Jenner, gamle manageren til Pink Floyd og The Clash og, som har vært involvert på Universitetet i Agder i veldig mange år, som begynte med dette her i 2007. Og det begynte egentlig som et initiativ for at de skulle få opp, for da begynte man med en, eller man begynte å planlegge oppstarten av en masterutdanning i music business og management, som vi har nå. Men da inviterte de inn en hel haug med ringrever og interessenter i internasjonale musikkbransjer til å komme og diskutere, eller forsøke å finne måter å løse det på, komme seg videre. Det som er fascinerende med det er fordi at vi holder på med det fremdeles. Så man begynte i 2007, og man har det møtet fremdeles. Ok, er det sånn det folk kommer til Kristiansand og store nøkkelpersoner fra musikkbransjen? Altså. Ja, så vi flyr inn fra LA og fra... Nå kommer det en del fra Kina, for nå er det mye som skjer der. Ja, ja. Og London og... Ja. Begynner å tolke og sånt på møtene. Og, ja, det er ikke det. Det er sånn Genev. Nivå. Ja, ja, ja. Men en relativt liten gruppe da, så, og så er det kun inviterte. Så det er så, noen og 40 stykker. Ja. Men det som er interessant, det er jo at... For vi har tatt opp de samtalene, og jeg analyserer jo de samtalene som en del av min forskning. Det er hvor like en del av problemene, altså, og fremdeles diskuteres en del av en del problemstillinger som man gjorde allerede i 2007. Mm. I Østen så er jo fysiske formatet fortsatt veldig, veldig stort. Nei. Nei, det er ikke det. Det er bare en myte det også. Ja, det er en myte. Med unntak kanskje Japan. Så, altså, Kina er kjempedigitalt. Thailand er veldig digitalt. Men Kina har sånne egne greier på alt, har de ikke det? Men de skårer utrolig høyt på
digital hva det heter for noe, digital penetrasjon, altså det er altså hvor mye av det av markedet som er primært digitalt da. Og veldig mange av de Indonesia, Thailand, og dette er jo kjempesvære markeder. Ja. Og men der det skårer lavt på sånn som Kina da, det er jo at de har en veldig lav betalingsvillighet, sånn at de per internettbruker så utgjør de en kjempeliten del. Der er jo Norge på topp, udiskutabelt på topp. Ja, ok. Hvordan er man det i forhold til BNP eller i forhold nei, til... Nei, altså i forhold til forbruk, altså ja. per internett holder. Ja. Og da er, jeg tror på den lista der, så er det er et kjempestort gap fra topp 4, kan du si, som nesten utelukkende er skandinaviske land. Mm. Til, jeg tror USA er på en femteplass, som er, det er et stort topp ned dette. Mm. Og så er det... Så vi skal egentlig betale mindre, vi er ned på sånn 49 jo. Kroner, egentlig, sånn i måten. Ja. Men det, så de sliter med å få liksom, de med på ja. Så de prislegger seg veldig mye lavere, da. Ja, men det er jo der potensialet ligger. Ja. For at du kan si i et marked... Altså, det norske markedet er jo... det er ikke sikkert at det er mulig å ta ut veldig mye mer av det. Fordi at du har en hva er det nesten ja, nå er det vel 90% av norsk musikkøkonomi er strømming digitalt og de aller fleste husholdninger har en eller annen form for så det er jo et metningspunkt på et tidspunkt mens i Kina skal du si det at hvis du får kineserne hvis du får en 20% økning i betaling fra kineserne så utgjør det forferdelig mye penger ja. Så det er jo litt det man ser på. Ja. Men hvordan utarter liksom de samtalene seg? Hva er de prøver å få ut av hverandre? Eller hva er det man prøver å komme frem til i... Det som er veldig kult med de samtalene, det er at man jobber under noe som heter sånn Chatham House Rules, som handler om at det som blir sagt i rommet kan siteres, altså det kan refereres til, men du kan ikke si hvem som har sagt det. Og det betyr at du får noen veldig kule dialoger rundt litt vanskelige problemstillinger, som gjør at noen parter kan gjøre noen innrømmelser, så man kanskje kommer litt videre. Ja. Og det er veldig kult. Og det er veldig kult å sitte og høre på parter som i offentligheten er helt uenige. Enes, men allikevel si at men jeg kan ikke, altså vi kan ikke møtes på det, men vi skjønner, vi forstår hvorfor det er sånn og sånn, men vi kan ikke gjøre noe med det. Mm. Noen eksempler på det, eller er det... Nei, hva skal jeg si? Er det sånn major label som går i klinsj med hverandre, eller er det på en måte mer slags politisk mot musikkbransjefront, eller hva er det, hvor er det liksom gnistningspunktene ligger, er det? Overraskende lite rundt denne klassiske de feil og major-selskapene og de stakkars statistene. Så akkurat det er veldig lite av det. Det det er mye av, det er infrastruktur. Altså hvorvidt datasystemene er riktige. Altså hvorvidt databasene på eierskap harmonerer mellom land. Altså har... de norske, de skandinaviske databasene harmonerer de godt med de engelske og de amerikanske. Som regel, altså, dette er jo ofte land som har veldig call på veldig gode systemer, men hva med Spania, eller med Tyskland, eller ja, Tyskland er jo kjempebra. Men, ja. Men Meksiko og Filippine. Ja. Eller Kina, ikke sant? Ja. Altså... Så det er en del av det som... Og så er det noen som sier at vi både vil og kan, men det må for eksempel en politisk endring til. Altså det må et politisk vedtak til. Så, så det kan, ja. Hva tenker, har du vært når Mexico var så... Mexico City-greiene, husker du det med Spotify? Nei. Ja, det der, jeg synes det er så utrolig rart. Det var en periode der, og det her, når var det her? Det var 2016, kanskje 2015-2018. Det har roet seg litt nå. Da kunne du gå inn på masse norske artister da. Det er sånn at da kunne du se topp 5 byer de streamer i. Ja, stemmer det.
Og så gjorde jeg bare sånn her, det tok jeg en dag, jeg bare gikk gjennom en haug med artister av amerikanske, norske, svenske, engelske, og Mexico City sto som toppby på alle artister. Jeg gikk nesten gjennom, nesten uten unntak, altså sånn, eller kom på topp fem, så tenker jeg, hva er det med Mexico City som... Og så var det sånn den første forklaringen jeg fikk, som jo ble den samme forklaringen jeg fikk hver eneste gang. Jo, alle taxisjåførene i Mexico har fått gratis Spotify, og lar det bare streame hele dagen. Yes, faen, så er det sånn, er det full 3G 4-dekning i Mexico City på samme måte som i Norge? Er liksom infrastrukturen og forholdene samme, og hører bare på masse, hører på sånn en glemt gammel eller metrlåt i en meksikansk, altså bare sånn, jeg fikk ikke det greit å stemme helt da. Og så spurte jeg en eier av et indie produksjonsselskap her i Oslo om, altså, får du, hva slags henvendelser er det du får på artistene dine? Ja, det er som hele er som London, USA, mye LA, spilljobber der, spilljobber her, men vi streamer veldig mye i Mexico, men jeg får aldri en eneste henvendelse fra Mexico om å spille der. Så jeg synes det var en sånn pussy periode, jeg vet ikke hva det er, og nå er liksom plutselig det Mexico City kjører litt bort igjen, som det var på en måte en slags... Om det, noen sa at det var for pump opp volym, for at det gjorde seg attraktivt for salg og så videre, men jeg vet ikke. Så jeg bare var interessert om du hadde liksom vært borte i noen samme problematikken i ryktene. Nei, jeg har ikke det, men jeg husker at det ble skrevet en stund om hvordan strømming... eksporterte norsk musikk da, blant annet til Latinamerika. Så det var vel en del av den samme biten da. Mm. Men det jeg godt kan se for meg, det er at i en tid hvor streaming var helt nytt, og hvor de få markedene som virkelig hadde tatt det, sånn som Norge og Sverige, er så bittesmå at jeg husker hvor svær Mexico City er, men Mexico City er vel... to ganger hele Norges befolkning. Ja. Sånn at, så du kan si... Det. Ja, ikke vel? Så det kan godt tenkes at hvis Texiene, eller kanskje en annen aktør også, hadde lagt det inn i... Altså hvis de hadde gjort en Canal Digital gig da. Som da er... Hva var det igjen? Altså de, som Vimp og Canal Digital gjorde jo en avtale med, og så var det jo en periode hvor var det ikke Netcom og Spotify gjorde en avtale i Norge. Ja. Og da var det sånn alle som hadde Canal Digital, de hadde Vimp-abonnement, og da var det jo Vimp-bruker. Ja. Ikke sant. Og nå har jo det blitt litt pinlig, men Spotify gjorde jo akkurat det samme da, med Netcom, at hvis du hadde Netcom-abonnement, så fikk du også i en periode, så fikk du også en Spotify. Ja. Så det kan jo tenkes at det ble gjort noen tilstands da, i Mexico City, og fordi at Mexico City er bikkesvært, så hadde det skulle ikke mer til da. Mm. Ja, det er de som, og sånn Filippin og sånt, og det er jo sånn helt ekstremt, på noen artister så bare dukket det opp sånn så skikkelig drakraft på noen artister, så var det... Nei, faen ikke godt å si, altså, hva som er... Men det som det du kan følge opp med der, det er jo at... Når Kina kom på banen, altså en kinesisk by, er jo, og hvis noe, altså, hva gjør europeisk musikkbransje hvis strømmetallene fra, hvis kjøttvekta bestemmer alt, når de kinesiske aktørene kommer på? Ja. Hvis det er Kina, da er man er alltid for små, alltid. Fordi da kommer det indiske og kinesiske artister og tar hele kaka, er det du tenker på? Ja. Så da må man jo kanskje sette inn et eller annet. På YouTube så tror jeg faktisk en av indiske, hvis du ser på de mest populære sånn 20 musikkvideoene eller musikkklippene på YouTube, så er det indiske videoer alle sammen, tror jeg. Ja, yes. Ja, de dominerer helt hardt der nå, det er helt mayhem. Ja. Men hva med Tidal da? Jeg var med Tidal. Der må du jo ha gjort din gode research, eller i hvert fall, du må jo ha hørt sikkert det ene og det andre, annet enn det vi har fått gjennom Dagens Næringsliv, da, som var jo denne avsløringen med triksing av tall. Det har jo Dagens Næringsliv gjort en utrolig god jobb. Ja, sinnssykt. Hattene for, virkelig. For den jobben der. Samme med NTNU, de har gjort en kjempe bunnsolid. Så det var veldig kult. Så jeg vet jo egentlig ikke noe mer om det enn det jeg har lest derinne fra, det som jeg har hørt i samtale med det om det. Mm. Men det er jo veldig trist. Det er veldig kjipt.
Det er sjukt at de holder på enda. Jeg tenkte at det var kroken på døren for Tidal. Ja. Nå har jo faen meg solgt ut 25% der, jeg vet ikke hva de solgte der, men han har jo greid å selge en del av han, når jeg sier han, sier Jay-Z. Jay-Z, ja. Han har solgt ut en god del av Schappa til noe helt annet og spyttet penger. Det er Sprint. Sprint, ja. Teleselskapet. Ja. Det er jo nest største, det er jo gigantkonsern. Ja, helt sinnssykt. Altså, ja. Og jeg var... Det blir veldig fort norsk perspektiv på det, med bare sånn, hvem er det som bruker Tidal? Det er sånn, ja. Sånn der, når jeg møter noen som møter, så bare, hører du på Tidal? Hvorfor gjør du det? Ja. Jeg har ikke noen spillliste på Tidal. Ja. Jeg synes det kjipt å lære det, men for det så mange fine folk, og flinke folk som jobber i Tidal, som er vimp og så, liksom, yes. Så er med på å yes. løfte det opp. Så det utrolig trist at det har blitt en sånn sorti. Men, ja. Men jeg tenker jo det samme. Jeg synes det veldig rart, men det eneste jeg kan tenke meg, det vel at Sprint tenker kanskje litt langsiktig, at dette er noe de kan bøndle da, med produktet sitt nede i veien. Ja. Sånn at alle det igjen, Spotify, Netcom, eller, ja, ikke sant. At det kan være rett integrert. Og så er jo, du kan si, plattformen og interfacen til Vimp, eller Tidal, er jo kjempebra. Så det er jo sånn sett et godt produkt. Men verdensetting og pris. Jeg synes jo det er rart at Sprint verdsatte det på det nivået, ja. Samtidig som at Jay-Z saksøker tidligere eiere om prissettinger når han kjøpte det. Ok, så han har sagt, det visste jeg ikke. Nei, han sendte jo ut et søksmål til de han kjøpte der om at tallene var blitt blåst opp. Ah, så han la liksom skylden tilbake der? Ja. Ja. Men det kom før dagens før avsløringen? Ja. Yes. Jeg husker, det var, men man kunne jo, det er vanskelig å vite, liksom, husker du det her promovideoen til Tidal, når alle de artistene samlet seg i samme rom, Madonna, var Pharrell med også? Jeg vet i hvert fall Daft Punk var med. Daft Punk, det er det drøyeste at Daft Punk var med hjelmene sine inn, og de ble lurt Pharrell, med Jay-Z ja. Og Kanye var der. Ja. Det var så trist. Fy faen. Men så på en måte, de ville ingen selv på en måte liksom ikke hadde lyst til å backe han heller på dette opplegget her. Chris Martin var vel jo da, Coldplay. Ja, fy faen. Alle de man på en måte like godt var liksom bare, ja, de bare stilte opp der og de skulle revolusjonere alt. Men det må jo være en case, godt brukt case på alt, altså markedsføringsskoler og sånn, altså på det burde være det. Hvordan man kan virkelig gjøre ting helt feil. Har du ikke sånn markedsføringslinje på universitetet i Agder da? Nei, det er music management, altså business management. Ja, du hadde det som en case der da. Og vi prater om det. Ja. Men hva er det du gjør når du underviser på skolen og sånn? Hva slags fag er det du, hva er det du gjør det der da? Hva er det vi gjør for noe? Det går veldig mye om å fordype seg i økonomien, i strukturen, altså hvordan musikkbransjen fungerer, og hvordan musikkbransjen er bygd opp, hva som er dynamikken og logikken og opphavsrett, hvordan strømøkonomien ser, du kan si... De studenter som vi har hatt der nede har jo sånn sett vært veldig heldige, fordi at allerede når jeg begynte i 2013 å jobbe med strømming, så har jo de studentene vært de som jeg har hele tiden oppdatert da, med den forskningen der. Ja. Så det er kult. Og så jobber med live-økonomi, kontrakter. Det er veldig interessant det med kontrakter og sånt, for det er jo... Det er jo virkelig en av på en måte... Det er hvor, i hvert fall artister og de som er liksom i bransjen og på bunnivå, der er det jo så... Man hører den klassiske belurt av major label innenfor, men det er jo helt fakta. Jeg har vært borte i kontrakten mange ganger, og må liksom konferere med noen som kan det. Ja, ja. Men mindre han er faktisk veldig oppegående og skjønner liksom lingoen og språket, så er det er sånn der hele den her med... Dette her, hva heter det når du får forskudd, og så må du jo recoupe. Ja, ja. Det er jo sånn at det, altså hvordan faen skal man skjønne hva recouping er for noe hvis du ikke har vært borte da? Det er jo helt... Men jeg tenker det at der har jo artister et ansvar på å... Helt klart, men det er jo sånn, det er jo tidsaspekter der, folk er, noen er ikke på en måte, er ikke gitt at de skal faktisk forstå eller... Nei, ja. Og det er sikkert signert en del dumme avtaler på backstage etter en konsert. Definitivt. Men, det, ja, men det, selvfølgelig, jeg er helt enig, ansvaret ligger jo i bunn og grunn
på deg selv da, hvem du stoler på. Eller det delt ansvar. Så kan jeg si det at selskapene har jo selvfølgelig også et stort ansvar i å gjøre ting forståelig og ja. Sørge for at de som signerer noe vet hva de signerer. Det veldig redelig med en kontrakt, alt står jo der. Så, ja. hvis du bare liksom litt lazy, så signerer du bare faenskapen og får det ut av verden, og så ja. Våkner du opp 3 år etterpå bare faen, jeg eier jo ikke låten min engang, jeg eier jo ikke masterne og har jo ikke noe royalties og ingenting. Men, når det sagt, ja. Opp gjennom min karriere så har jeg signert 2-3 platekontrakter, lisensavtaler. Ja. For det må jeg si at du har jo vært spilt i band. Spilt i band, og du var i 10-årene, eller var det 20-årene? Ja, 20-årene, 10 og 20-årene. Ja. Kjempegøy. Hva heter bandet? Nude, N-U-D. Ligger i Spotify, eller? Forresten? Ja, det er klart. Sjekk ut, folkens. Nude, N-U-D. N-U-D. Men jeg har jo signert kontrakt med bok, for jeg er jo forsker, så jeg gir ut bøker. Yes. Og jeg har aldri signert så kjipe kontrakter som i bok. Det tristeste. Altså, ja, for der er royaltyene helt grusomme, ikke det? Det er helt... det er virkelig... Men det er faglitteratur. Ta alt jeg har lagd, og gi meg ingenting tilbake. men er det forskjell på skjønnlitteratur og faglitteratur? Ja, la oss liksom holde det klassiske her, sånn, la oss holde Jo Nesbø på de store ut av den her, men sånn, hva er fordelingsnøkkelen der da, i bokbransjen? Det er ikke noen fordelingsnøkkel. det er ikke noen nøkkel, det er bare du får ut boka, punktum. Ja, akademisk, det er jo sånn, men, og det er jo egentlig helt sykt, fordi at veldig mange av disse forlagene er jo medialkonserner. Ja. Så svære akademiske forlag, Springer, Rutledge, Sage, altså dette er svære butikk da, som hovedinnhold blir jo betalt, eller blir jo levert av sånne som meg, som får lønna mi fra skattebetaleren, fra staten, kan man si. Og en del av det som for å ha en karriere i, så må du publisere, og må publisere hos bra forlag, og det vet jo de bra forlagene, så veldig mange av de er jo til og med at du må, det er veldig mange som må betale for å få gitt ut bøkene sine, dekke kostnaderne og alt sammen. Så når folk sier at det er så mange dårlige kontrakter i musikk, så tenker jeg, gud, det finnes kjipe kontrakter. Fordi det er jo, det er forskjellig, vi har jo vært igjennom i podcasten før, de forskjellige modellene som platekontrakt, da, det er sånn, hvis du har artistkontrakt, den gamle artistkontrakten, så fikk, da får du alt gjort for deg. Og da får du den minste liksom, kaka tilbake, en 10-15% kanskje, men så får du dekket alt, du får forskudd, plasseskapet, alt blir bare ordnet da. Og så er du oppe der på lisensbiten, hvor du liksom gir vekk låta di for en viss periode, og så skal de utnytte den makset ut, og så er det jo distribusjonsavtale, hvor du egentlig sitter på alt selv, og bare gir de distribusjonsansvar. Men i bokverden, det ja, er det hvordan fungerer det der? Jeg skal ikke si noe om bok sånn generelt, for jeg har jo kun gitt ut disse her nerdebøkene, akademiske for spesielt interesserte. Ja. Og det er jo, så, men igjen, jeg har aldri signert en så feil kontrakt da, som i bok. hva innebærer det? Hvor mange som på en måte, når du sier feil kontrakt, er det da love royalty, eller hva? Nei, la meg gjenta. Det er ingen royalty. Og det er ikke ingen royalty? Nei, får du på en måte en slags poppenpenger? Nei, vi gir ut boka di. Ok, vi gir ut boka di, og det er det, for vi vet at du er avhengig av å gi ut boka di for å heve lønn som forsker. Ja. Det er det du sier. Rett og slett. Ok. Tenk om det på en måte du hadde fått en streamerlitteratur som gikk over bare stokk og stein da. Bestseller så ja. Ja, jeg skjønner. Neida, men samtidig så er jo, det er jo, jeg hever jo lønnen meg fra noe annet, sånn sett så er man jo ikke avhengig av det, men så kan du si det at det er jo selskapet som tjener veldig godt på Men tror du en sånn, den boken du ga ut, har den dratt inn mye penger for forlaget, tror du? Nei. Det er royalty, tjener du royalty på den gamle musikken da? På den der NUD? Nei, eller jo, jeg fikk plutselig noen tonepenger, så det var kult. Det er alltid hyggelig det, samme skattepengene. Blander seg inn som en liten ekstra sjekk. Jeg husker, da kjøpte vi en ny sofa. Det var fint. Oi, det var såpass. Det hadde vist spart seg opp et eller annet.
hopa seg opp normaltvis. Det perfekt, da. Så det bytte synka litt her og der. Og... Et eller annet som har skjedd. Det, vi solgte masse i Frankrike, så Frankrike var et sånn... Hva slags musikk var det laget da? Det var sånn elektronisk rock. Sånn, vi hadde DJ med en fullt band og kult, sampler. Da. Hva var liksom høyderen på artistkarrieren der da? Oi, høyderen var spillet Sapa Sat West. Var det der, ja? På New York, i New York, til Canadian Music Week i Toronto. Kjempegøy. Det var svært band. Ja, vi solgte 30 000 plater i Frankrike. På den det er første. Jo jævlig imponerende. Det er jo kjempefint. Og da husker jeg, vi hadde et fransk plateselskap som vi jobbet sammen med, som brukte alt for mye penger på oss. De konkurs til slutt. De hadde jævlig trua. Ja, men de hadde det. De gjorde sykt mye bra for oss. Men for mye. Skjønner. Men da husker jeg vi skulle gjøre en rekke konserter i Paris, og da hadde de... når vi kom, så var det... Når vi tok Subwayen i metroen, så var det svære sånn billboard-kampanjer. Wow! Alle dager. Og hørte musikken vår i taxin, og de hadde plugget det i radio og alt mulig rart. Nå følte jeg plutselig at hvor har jeg vært den tiden her uten å fange opp det her? Da. Dette er jo noe jeg burde vite om, men... Det var egentlig bare i Frankrike. Vi, det var det. Funket ikke noe her, men det funket bra i Frankrike. Kult da. Ja, veldig gøy. Men det å være band, kommer jeg til å tenke på nå, det har jeg jo snakket mange om, det må jo være i form av alle... På alle nivåer må det være det vanskeligste, mest kompliserte, og det, kanskje også mest givende, for liksom, du er en del slags, liksom, av et lite fotballlag og avhengig av hverandre, og det er et fantastisk miljø, og det er bra når det funker, men alt fra altså, pengefordeling til vennskap, turné, altså det der bare virker som for meg en sånn skikkelig roten til det beste og det verste. Ja, det tror jeg. Jeg har så respekt for band som faktisk greier å holde sammen. Det er, det er virkelig... All honnør. Oasis og... Brødre i band som... Ja, fy faen, tenkte jeg det. Det er bare en ting som er kanskje verre enn å arve, det er vel å spille i band. Det er vist potensielt det verre opprivende for familier. Ja. Nei, Gud. Men jeg tenker at å spille i band er noe det fineste jeg har gjort. Og det er for oss å lage musikk, og det er kjempefint. Så det var... Både tøft og fett. Jeg må bare spørre, for jeg vet at du er veldig på fart når du er og sånt. Skal du være noe sted, eller? Jeg må etter hvert nå ut på øya. Ja, klokka? Når vi er ferdige, det har ikke noe. Hva skal du se i kveld, da? Robin. Robin, ja? Ja. Jeg var ganske sikker på når Robin kom tilbake med den nye greien nå. Tenkte jeg, dette her kommer... Jeg har litt sånn forestilling at Robin er for Oslofolk da. Ja. Altså det er liksom, eller for spesielt interesserte. Man, jeg tror gjerne, altså, jeg føler på at liksom, litt fra gammelt da, at det er sånn, at i hvert fall Robin nå er det 30 pluss, og det, hun har ikke greid å fange opp noen unge, nye lyttere, så er det sikkert veldig mange unge på konserten nå da, men det er et eller annet sånn, og jeg lette jo til henne på, liksom, etter, i Spotify-listene, etter at hun slapp ny musikk og sånn, det virker som, jeg vet ikke, jeg tror det er en hype rundt hennes gamle bragder som på en måte ikke samsvarer helt med det som kommer ut nå da. Det er bare sånn min tese på det. Og jeg liker Robin, ja, men jeg synes det på en måte, når jeg får litt sånn der, jeg får den hypen litt oppi der. Ja, delvis enig. Men kun delvis. For at jeg tenker at en del av det hun, altså... Det var en revitalisering av karrieren hos henne på begynnelsen av 2000-tallet som var helt genial. Eller, det husker jeg. Be Mine og alle de her. Hele rekkerøkene. Ja. Og så har hun gjort noen utrolig gode samarbeid med andre som har funket, som har funket veldig bra. Ja, enig. Men sånn sett så er jo Robin i veldig sånn god øya-stil da, ikke sant? Gamle... Ja, veldig øya-booking. Ja, det er det. Det er sånn som jeg... Og, Så, og så er nok jeg er ikke en gammel rocker så det å høre på Morrissey gir meg ingenting så, men Robin, Morrissey var jo på kvarten i 2004-2005 det er ikke alt som har spilt det heller som jeg synes er like bra kvarten har jo nesten hatt alt altså. Ja, det er helt
helt vanvittig. Jeg var også der når Fuck for Forest var der. Ja. Det var jævlig spesielt. Ja, det var bare politiet. Ja, fy fader. Det er jo... Det var jo faen... Men var det der, 2004-2005? Mm. Var det ikke det? Helt, det tror jeg første gang jeg var på kvart nå, tenkte jeg, er det her standard på kvart? Liksom? At det er liksom puling på scenen. Kristoffer Skaustar. Ja. Ja, det var dritt. Det var dritt. For du var i 2007, og da eneste skandalen var at det ikke kom penger inn. I 2008 så slo det konkurs. Så jeg kom inn etter avviklingen i 2007. Var det da Guns N' Roses, eller Axl Rose? Nei. Var det 2006 da? 2009. Så det var etter ja, faen, det var jo reboot av festivalen. Det var, ja. Det var der også, ja. Det var 2009, ja. Da var det en ny gjeng som prøvde på nytt, da. Ja. Og det gikk ut av helvete, det også. Ja. Men Palmesus virker man virkelig fått sving på sakene, da. Helt klart. Kjenner du noen i folk som... Ja, jeg kjenner helt klart. Både Leif og Heine som nå ute og... Har de egentlig gjort det, skal det litt å si nå da, det kvarten burde ha gjort, eller på en måte var det det der liksom potensialet lå i hele den klubb, utelivs, dance-kulturen som jo så bare var en svær del av kvarten? Ja, jeg tror det er veldig mange veldig gode likheter mellom kvarten og Palmesus, ja. Som handler om at, som er litt av denne hedonismen som kvarten også var flink til å ta, altså den... Mm. Jeg vet ikke om, altså, kvarten var flink for at de tok teknoen på alvor tidlig, mens alle sammen, men med det så handler rett og slett også om hedonisme, altså bare feste, bare ha det fett. Og det er jo noe av det som, jeg tror nok kvartpublikum og Palmesus-publikum har... Samme mentalitet liksom, ja, det er nok mer likheter enn det gamle kartpublikum har lyst til å innrømme det, tror jeg nok, ja. Men så tror jeg nok at Palmesus har vært utrolig flinke, eller tror de har vært utrolig flinke til å redusere det som er hele risikoen der, ikke sant? Som er booking-honorarene, og det ene går på hva man booker og hvor mange man booker. Så det er klart, med kvartesalen så hadde man i hvert fall 3 eller 4 scener ute på Drøya. Som det, ja, ikke sant? Bare den veien ut dit, så det er sikkert jævlig dyrt å ha konsertene der ute, risiko og mye frakting. Og det var sånn svære stadionband. Ja, og som kjører musikk parallelt hele tiden. Og jeg ser jo sånn som i Øya-festaden, altså det er jo, jeg husker hvor mange scener de har der ute, er det 5? Og det er klart, det reduserer kostnaden veldig hvis du putter opp 1 scene. Yes. Og bukker 5 band, og har noen DJs innmellom. Så, så de har jo også bare anerkjennet at det publikum har lyst, eller det vårt publikum, eller deres publikum da, har lyst til, det er å chille og feste. Ikke sant? Det har de gjort utrolig godt. Det er jo, er det fortsatt sånn at utelivet etter Palmesus, er det sånn klubb Palmesus, holdt jeg på å si, er det sånn, fortsatt sånn samme stemning som før, eller med kvarten der? Ja, det var vanskelig sammenligning, kanskje. Ja, Kick lever jo i beste velgående, jeg skjønte det. Jeg synes det popper opp noen videoer der hele tiden med noen DJ-set og sånn. Ja, men det har vel jo Palmesus gått inn på eier siden. Se der, ja, men det er jo ferdig snakket da. Ja. Ja. Så de er inne og har litt eierskap der. Så, så jeg tror det... Ja. Men jeg tror de... Så de gjør noen sånne ting, men jeg tror nok at i hvert fall en del av det som skjedde på klubbkvart er jo fremdeles legendarisk. Det var jo noen DJ-sets der som var helt vanvittig. Og der er man nok ikke helt ennå. Nei, det er jo der... Det er de store navnene som trekker der. Men de selger jo ut tidlig da. Jeg mistenker at det er litt sånn samme ting som med parken og det her landstreffet i Stavanger. Altså, det er ting man vet liksom er sånn sikre, så det er sånn episke fester som man vet liksom at det her blir bra uansett hvem som kommer dit. At de selger jo ut før ting er annonsert omtrent. Det er nesten der Palmesus er nå, så vidt jeg har skjønt da. Ja, men de er jo der. Ja. Og de har vært der et par år. Så... Og det er såpass, ja. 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 Så de selger vel ut på bare for der, når de slipper et år i forveien. Så det er jo... Ja. Jeg tror med fremtiden til Øya, tror du det er gitt at de liksom er den mastodonten de er nå, eller er det...
Er det opplagt? De har liksom vært sånn... Det er utenfor for norske artister, så er det sånn der å være på øya, liksom det viktigste som du kan gjøre i hele karrieren din, virker det som. Da. Men ja. det er sånn, det er jo litt sånn skifte der også. Jeg tror nok det... Jeg tror det er kjempevanskelig å drive festival. Det tror jeg. Enten det er øya, eller det er Slottsfjell, eller det... ikke sant? Så... Det må jo være høy risiko, og fy faen så mange festivaler her nå. Ja, så jeg tror det er veldig vanskelig. Men så tror jeg vel at Øya-festivalen, uten forkleinelse til alle de andre fine festivalene som finnes, så tror jeg vel at Øya-festivalen har vært veldig flinke på kvalitet. Mm. Altså på alt, egentlig. Ja. Alt fra nå med miljøsatsinger til... Mm. Så de har... så jeg håper jo at og sånn som det var i går, det var jo helt fantastisk stappfullt og utsolgt og, ja, det virker som de drar det virker som ikke det er noe problem på publikumsfronten i det hele tatt da. Så har vel de jo fått noen eiere inn på siden som gjør at de står litt bedre rustet hvis det skulle hva er det, jeg så 25%, 50% er kjappa et eller annet sånt som jeg tenker må være kjempelurt med tanke på rainy days. Ja, definitivt. For det må jo på et eller annet tidspunkt nå har jeg føler i hvert fall det, og jeg er jo ikke noen festival deltaker i det hele tatt på noe som helst sted i landet for så vidt, men det virker jo, det er så utrolig mange store populære festivaler bukker de største artistene i de merkeligste kriker og kroker i landet her, og floran av festivaler, bare tenker, og det dukker opp nye hele tiden. Tenker, på et eller annet tidspunkt så må jo det her vi ser med Slottsfjell, har jo fått den første nå, men det er kanskje et lite varsko til flere festivaler som kommer til å på en måte slite, men altså det, kommer det interessen til å vedvare? Jeg mener kanskje det er en veldig, veldig høy interesse for festivaler på sommeren. Ja. Kommer det til å vare, må man tro? Nei, jeg tror ikke det, for jeg tror kan, det er nok en del festivaler som er jo en del av regional satsing, kommunal, altså, som kanskje ikke vedvarer hvis ikke man ser en effekt ut av det. Hvis ikke kommuner, skattepenger pumpes inn i økonomien. Ja, så er det nok en del... men jeg trodde jo at når vi slo Kvartfestivalen konkurs i 2008, at det skulle komme et skred av konkurser som ikke kom. Nei. Så jeg var jo overbevist om at dette var bare begynnelsen på, for at jeg tenkte det at alle må jo slite med akkurat det samme som det vi gjorde. Men det gjorde det jo ikke. Sånn at det kom egentlig... Så jeg tror det at Slottsfjell gikk konkurs, der er det jo mange som har sagt at man forventer at det kommer flere. Det er ikke sikkert. Nei, det er ikke gitt det. Men hvorfor gikk Kvart egentlig konkurs? Sånn veldig kort forklart. Solgte billetter. Det bare dalte med årene, eller var det et... Nei, det som hovedgrunnen er jo, og det er all ære til Toffen og til alle de andre som, altså, de gikk ut i 2006. Etter 2006 så gikk jo kjernekompetansen i Kvartesalen ut og startet en konkurrensfestival, HV-festivalen, ja. Og det er klart, det er jo, egentlig så var jo det spikeren i kista. Og det burde man nok ha sett da. Så det var jo en... men så gikk jo HV konkurs. Ja, HV hadde jo sånne kamper de, og det var ikke noe... Det gikk... Jeg vet ikke om det var noe når det gikk bra i det hele tatt, om det var et konstant kostnadslukt. Det var en vanskelig festival å komme seg ut til, og veldig fint og hele pakka der, men det var en vrinfestival det å få innført. Liksom. Ja, det vil jeg tro. Så det gikk jo... De hadde vel to runder i bakken. En i år også? Ja. Skal telle med den da, som også... Det var bare et par dager før de skulle på også. Ja. Som var kjedelig for de da, som har planlagt hele sommeren og cashe inn deg. Ja, det er kjipt. Det er nesten som å begynne sånn risikovurdering av festivalet før du betaler billetten nå. Ja. For det er jo, du ligger som 20-åring, 10-åring, det ligger jævlig mye penger i den festivalen da. Og planlegger det sommeren din og spolerer jo hele driten hvis det går til... Men det som er, det jeg kan tenke meg at også blir en utfordring, det er jo at... som vel kanskje vi var delvis skyldig på grunn av Kvart-konkursen, det er jo at flere og flere band ber om forskudd, altså pengene up front, kan du si. Fordi at man ikke vil risikere at det ender i et konkursbo.
Hvordan fungerer det nå? Det veldig vanlig? Det helt vanlig? Ja, okay. Kjempevanlig. Og det betyr jo at veldig mange festivaler har en likviditetskvis. Så hvis man skal betale ut, hvis man selger mye billetter i døra, da. Altså hvis ikke man har, hvis ikke man er i, ja, i Palmesus sin posisjon, da, ja, så har man en utfordring. Ikke sant? Da man avhengig av investorer som spytter inn penger, og så er man avhengig av at man selger nok billetter til å dekke over. Og, men da, sånn, da kommer de pengene automatisk tilbake igjen, for eksempel når A$AP Rocky blir sperret inn i, ja, i varetekt i Stockholm, så kommer de pengene automatisk tilbake igjen. Det er ikke sikkert. Nei, det er ikke sikkert. Ja. Nei, yes, er det... Jeg vet ikke hva slags, men det er ikke gitt hvis det er en kanslering, så hva slags grunn det er, eller hva som er... I A$AP Rocky sitt tilfelle, så vil jeg tippe at det... mye som taler for at pengene ja, kommer tilbake igjen. Men, fy faen, der sitter jo, men er det festivalen som sitter med 100, altså all risiko, og artistene kan egentlig kansellere. Nå skal ikke jeg være noen festivalekspert for dette, så jeg skal ikke uttale meg for mye, men... Faen, må få en toffen der. Må få en toffen. Ja, må ring toffen. Toffen hører du på, kom her. Ja. Men det er klart, det jo en kjempe risiko. Det er ja, helt åpenbart. Fy faen. Det er litt av det gamle der, ja. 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 Nå må jeg snart ut på... Ja, nå er du klar for å komme, for jeg bare holder deg fast her, ja, ja, og bare tyner deg ut her. Men du, jeg tror vi tar runder her nå på en ordentlig high note. Ja. Du synes takk for at du tok turen da, ja, ute til Fornebu her. Tusen takk for at du ble invitert. Bare hyggelig, og la oss gjøre det igjen en eller annen gang, ja, når du ute med nytt snasen doktormateriale. Ja, en ny nerdebok. Åh, jeg gleder meg. Da skal vi kan dele den ut på lufta her, så har vi det eget, skal vi 100 ganger opplaget her, så... Kjører vi på. Masse penger til et forlag i... Helt nydelig til et eller annet forlag der ute. Alright, men kos deg på øya da, og så snakkes vi igjen snart. Ja. Takk for praten. Takk.